som er Marius Granholmsen. Vi er altså forbi Cross Junior trening. Kommer Sander Andersen. Dette er ungdutter som skal trene til å kjøre løp etter hvert. Eirik Førdal Restaurant, som kommer 506. Fredrik Ågedal. Og sitter man ut 502 Alina Kroll. Så står der fortsatt to biler oppe på startplassen som skal ut i neste. Thomas har ikke kjørt, men...